Nå finner du god sitteposisjon nå med bristet ribbein. Ja, det er, sånn er det bare. Nå har du fest i helgen. Ja, det var ikke det at det var så hardt, men det var veldig mørkt, og så snublet jeg. Jeg har enda ikke funnet ut helt i hva. For jeg var på vei bort min kone, så ramlet jeg oppe på en sånn der lyskaster. Mm. Som, så oppdaget jeg jo ikke at jeg blødde før jeg kom hjem. Så det, nei, det sånn er livet. Sånn er leken, med kolesteken. Det, sånn er det bare. Så jeg skal ikke prøve å få deg å le alt for mye i dag, da jeg har jo bristet noen ribbein selv, så jeg vet. Ja, nei, det er ikke noe særlig å le. Ikke le, ikke hoste. Ikke hoste heller, nei. Nei. Og ikke nyse heller, det er kanskje det aller verste. Nyse er helt jævlig. Mm. Ja, det var veldig hyggelig å ha deg tilbake igjen da. Du synes jo det var litt kort tid siden sist, men jeg synes det var helt perfekt det. Ok. Ja, det er jo mye å prate om dagen, så hvorfor ikke? Ja, du sa, det var jo på av, liksom, det var kanskje mest på ribbeina, men det er mye å tenke på for tiden, sa du her i sted. Det er jo sikkert med ribbeina på toppen, så er det vel... Ja, det er ribbeina, og så er det flyremisjon, skal ikke, og så er det... Er det vanskelig? Jeg synes det er vanskelig. På den ene siden så håper jeg jo for den norske forbrukernes skyld at virkelig, at de lykkes. Innen dette kommer ut, så vet man vel fasiten på det. Samtidig så er det slik at de pengene vi skal hente, det strider egentlig litt mot hva vi skal investere i. Mm. Vi har jo vært veldig uvalde. Det skyldes jo at vi har hatt muligheten til å shorte SAS underveis. Muligheten finnes ikke lenger, og da må vi rett og slett tenke oss om. Så det er både liksom investerings- og nesten sånt samvittighetsspørsmål også? Ja, så det er sånn litt damned if you do, damned if you don't. Våre investorer forventer nok at vi ikke, at vi har brukt de 50 millioner vi skal bruke på fly, liksom. Mm. Investorpublikummet forventer nok at vi stiller opp med vår relativ andel. Mm. Det er slik at stiller vi opp med vår relativ andel, så vil det utgjøre 0,5% av fondet, eller 0,6%. Og det blir jo liksom ikke, det er ikke noe som måner. Det blir en symbolinvestering da, mer eller mindre. Det blir en symbolinvestering. Når det er sagt, så har de jo kommet langt, og de har en kundeopplevelse som bare er positiv i forhold til både SAS og spesielt Norwegian. Mm. Hva skjer med de to andre, tror du? SAS, altså hvis ikke flyr greier å hente 400 millioner, så kan jeg ikke skjønne hvor SAS skal hente 10 milliarder fra, eller 9,5 milliarder som de har sagt. Med alle de fagforeningsutfordringer og pensjonsavtaler de har, og vel den danske staten naturligvis vil komme opp med en del penger, men man kan jo i ytterste konsekvens risikere at vi i Norge sitter igjen med Norwegian. SAS er konk og flyr er borte, så blir det jo nesten et monopol, og det er jo heller ikke heldig. Så jeg tror nok at SAS får pengene, fordi svensker og dansker er så sta, men jeg tror ikke det kommer så mange penger fra Norge inn i SAS. Men hva er det? Altså, er det ikke liv laget for 2, 3, 4 store norske flyselskaper? Nei, ikke 4 store norske, men det er nok liv laget for burde det være, for et par 3 stykker av dem. Nå er det jo slik at flyselskapene mener jo at de bare skal konkurrere på pris. Jeg mener jo at de kan konkurrere på helt andre kriterier. Som hva da? Ja, kundeopplevelser for eksempel, slippe å stå i kø, få bagasjen fort, få decent mat ombord, i hvert fall tilgang til decent mat. Mm. Men billigflyselskapene har gjort at man liksom ser på dette som kvegtransport. Mm. Folk ned i slusen, ombord i flyet, ut, vent gjerne en time på bagasjen, det er liksom ikke vårt problem det. Så jeg tror de tar feil. Hvis du ser på for en familie på 4 og reiser til syden, så er det ikke flybillettene som knekker dem. Altså, det er jo billigere å fly til tur Kanarien enn der å ta taxi til Gardermoen. Så det virker på meg helt sykt. Men det er mulig det er sånn de vil ha det. Så nå, hvis innen denne podcasten er ute, ja, så kan det være da at... at flyr er konkurs da? Det kan være at flyr er borte, men jeg mener at på ett øre, altså det ligger tapt i den drømmelige der, det ligger noe mer verdier i de leasingavtalene de har, så man kan absolutt forsvare det og også regne det hjem. Mm.
så er det, det den positive kundeopplevelsen de tross alt har greid å skape. Og ser man på tallene, så har de jo greid å tjene penger på sin internasjonale virksomhet. Det er innlands som har vært bøygen, hvor de har hatt rett og slett for lite frekvens. Har ikke lykkes med å få tak i business, altså forretningsreisen. Så, ja, jeg vet ikke, jeg skal ikke si hva som er riktig og hva som er feil der. Vi må ta en beslutning, og det må jeg ta inn i morgen. Men det er sånn som vi får meg til å ligge våken om natten, da. Da tenker jeg, hva skal jeg gjøre? Nettopp, og det er litt interessant, for det, er det, skjer det ofte, eller par ganger i år, at du har sånn viktige nøkkelbeslutninger som... Nei, det er aldri... Dessverre, eller... På en sett og vis så har vi vært en liten sånn ledeinvestor i dette her, så det er mange som har tuftet sin investering på oss, og derfor det er jo 20 000 investorer, eller aksjonærer i Flyr, og mange av dem har nok tuftet det litt på kundeopplevelsen, at noen har tuftet det fordi vi har liksom pratet så positivt om det da, og mener jo at det er en, og det gjør jeg fremdeles, mener jo fremdeles at det er en veldig fair risk reward. Så jeg kommer vel til å ende opp med at vi tegner oss, så får vi se om de lykkes å skaffe de 430 millioner de trenger. Men vi får se. Jeg tenkte jo mer på det sånn personlig, sånn jevnt over kalenderår, om det er det, når det er store summer, og liksom det er mye ansvar, du er på topp av din business, så sånn typ, er det ting som kan holde deg våken på nettet, eller har du holdt på med det her så lenge mange år nå? Jeg har holdt på med dette så mange år at man burde være immun, men det er jeg ikke. Jeg led når jeg tappte penger for kundene som aksjemegler. Mm. Det var, synes jeg var helt jævlig. Og det samme synes jeg egentlig som forvalter. Jeg har jo en del penger selv i fondet, men om jeg tapper, jeg er ikke så opptatt av, som om kundene tapper, det irriterer meg. Vi har jo 4000 kunder, og det er litt i overkant av, og tape penger for dem er noe jeg virkelig hater. Er det litt sånn som i idretten, at det gjelder å sånn reise seg så fort som mulig, og ikke se seg tilbake, bare sånn, er, tapt er tapt? Nei, det er, ja, man skal alltid se fremover, ikke bakover, for det er ingenting som er lettere enn å tjene penger i etterkant. Nei, jeg ser alltid fremover, men som sagt, jeg liker ikke å tape penger. Da. Det er enda mindre for kundene enn for meg selv. Mm. Så vi får heller unnlatt å tjene de store pengene, bare vi tjener jevnt og godt. Det er det viktigste for oss. Men hvordan er det å jobbe med investeringer om dagen da? Går det bra for dere? Ja, altså, vi er oppe cirka 5% for året. I en verden hvor indeksen er minus 10 til minus 30, så er vi ikke veldig fornøyde med det. Jeg tror jeg våre kunder er også. Men hvordan, kan du si litt hvordan dere har jobbet som for eksempel i år da? Hvordan får man avkastning i liksom, sånne vanskelige perioder? Du kjøper ordentlige aksjer som tjener penger, og som kanskje ikke alle andre eier. Vi har jo tjent mye penger på å være lang energi. Og så har vi hatt mye hedger på indeksene som gjør at vi ikke har vært med de ordentlige nedturene nødvendigvis. Selv om det har vært noen dipper ned, så er det jo slik at lavvannet senker alle båter, men det er kun de uten hull i som spretter opp igjen, og vi har vært heldige å sitte i de ordentlige aksjene som spretter opp igjen og spretter fort opp igjen. Så det er... For de som lurer på liksom hvordan dere måtte jobbe, som er fremmed fra deres verden, så er det, hvordan kommer dere frem til de beslutningene dere gjør, og er det lange diskusjonsrunder og så videre? Nei, både ja og nei. Det er mye godt fotarbeid. Altså, hvorfor har vi bank? Jo, fordi vi mener at de er overkapitalisert, de er ikke kommet ordentlig opp i prising ennå. Veldig mange frykter det på grunn av resesjonen og glemmer resesjonsfrykten. Og så glemmer de at bankene nå har hatt 14 år med å bygge kapital, har vært underlagt, spesielt under covid-restriksjoner med hensyn til utdeling og så videre. Så bankene er veldig godt kapitalisert. Deres eksponering mot forskjellige utlandsmarkeder er veldig mye dyttet opp på obligasjonsmarkedet. Så jeg tror risikoen i en resesjon er mye mindre hvis man går i bankverden i dag enn det ville vært historisk.
Man har rett og slett bygget veldig mye kapital og buffere. Sånn kort oppsummert, altså jeg vil si så enkelt som at investere i ting man forstår, selskap man forstår, og kjenner veldig godt ned til bunns, man har brukt lang tid på å la seg kjenne og analysere til bunns. Og, så, ja, og en virksomhetsområde man forstår, og se at pengene, altså selskapene genererer cash. Altså vi har jo et sånn grunnleggende prinsipp om at cashflow aldri lyver. Mm. Man kan trikse med EBITDA eller EBIT bla bla, som vi kaller det, men cashflowen, den kan man ikke juge seg bort fra. Så det er noe dere generelt ser etter, og da, hva med selskaper som potensielt kan tjene jævlig mye penger om mange år da, er det litt sånn... Vi venter for å se om de nærmer seg det. Mm. Vi har jo vært veldig skeptiske til den grønne bølgen, og det er vi fremdeles. Ja. Tror det er langt opp og frem til å få en fornuftig lønnsomhet, enten det gjelder vind, eller sol, eller whatever. Mm. Så da er det... Hvilke deler av energisektoren er det tungt inne i da? Olje. Ja. Og nå etter hvert også en del oljeservice. Ikke fordi vi har brukt så mye penger på å kjøpe det, men fordi kursen har gått så veldig. Mm. Det har jo også ført deg inn i et par gode kronikker i nettavisene siste jeg har sett, hvor du ikke sånn kjempebegeistret over hva vår næringsminister Vestre har tryllet fram av, skal vi si, milliardpakker til næringslivet. Ja, det kall det hva du vil. Han har jo skaffet seg selv 60 milliarder kroner som skal drive med risikoavlastning. Ja, hva vil det si? Ja, det vil jo si at han skal subsidiere virksomheter som skal bli grønne à la sin egen. Sin egen, da mener du? Hans egen møbelfabrikk som vel har fått en 70, 80, 90, 100. Jeg fikk jo kjeft av... Når jeg kritiserte næringsministeren og hans politikk, så svarte administrerende i Vestre at tallene mine var feil. Hadde jeg tatt tallene fra nettavisen, så det får stå for nettavisens regning. Men poenget er jo at det er ganske spesielt at en administrerende i et selskap eid av næringsministeren svarer på de politiske beslutninger som næringsministeren er med på å fatte. Det synes jeg var litt rart. Når det gjelder det for øvrig, så er jo en veldig stor hyling fra næringsministeren og hans kolleger i regjeringen at vi må øke formuesskatten. Jeg tror kapital mener at Vestre er verdt 100 eller 200 millioner kroner. Man kunne jo begynne å betale formuesskatt selv av det beløpet, i stedet for en eller annen bokført egenkapital. Jeg ser i Dagens Næringsliv, så er hele forsiden i dag om at hvis Reitan-familien hadde vært på børs, hadde de måttet betale 300 millioner kroner ekstra i formuesskatt i året. Det kunne man kanskje ekstrapolere opp på næringsministeren også. Som ikke betalte formuesskatt? Altså... Ikke noe nevneverdig i hvert fall. Jeg vet ikke hva hans bokførte verdi av denne virksomheten er. Det er helt sikkert ikke noe i nærheten av de tallene som kapital opererer med. Hadde jeg vært politiker, jeg synes det hadde vært jævlig skummelt å være i en posisjon der samtidig som du kommer jo da direkte fra allerede liksom, intervjuet med Innovasjons Norge i 2020, så fant jeg jo at da, altså, det er jo ikke så lenge siden han var administrerende direktør i Vestre, og nå sitter han som næringsminister, og at det er så kort tid, og at han også, jeg vet ikke på en måte hvor transparent det er med hans rolle i det selskapet der, om han skal tilbake dit senere og så videre, hvordan det fungerer, men det ser jo ikke bra ut. Han eier jo 70%, så vidt jeg har forstått, og hans mor eier de siste 30%. Jeg kan ikke den strukturen godt nok, men jeg vet jo at han har solgt mye veldig dyre møbler til Oslo kommune, og sikkert til andre kommuner også. Det ser jo ikke bra ut. Nei, jeg synes ikke det. Men det er jo litt sånn på venstresiden i norsk politikk at det er litt kompiskjøring. Jeg mener, har man en bror som er sjef for en etat i Oslo og blir funnet i, hva skal vi kalle det, uryddigheter, så blir han bare forflyttet og får lov å beholde lønnen og alt mulig rart. Mm. Så var det boligbygd det het, og Raimond Johansens bror, han sitter vel fremdeles godt betalt i Oslo kommune. Hva var det for noe? Han ledet jo det som et boligbygg, eller noe sånt, nå, jeg husker ikke helt hva det het, broren til Raimond, og så var det jo noe overbetalinger og noe, ikke, ting som ikke så helt pent ut på papiret, så han måtte forflyttes, men han fikk jo ikke da sparken som en virksomhetsannen leder hadde fått, og han ble bare forsøvet til side og fikk beholde lønnen sin. Fordi det der om å forandre eller sette folk ned i lønn, det er greit nok å flytte på folk rundt i sjappa, men å sette folk ned i lønn i statssystemet, det er vel
vanskeligere enn noen ting annet? Nei, man ansvarliggjøres jo aldri i offentlig sektor. Nei. Det er utrolig hva man kan gjøre av feil uten å risikere veldig mye. Du må bort på noen damer, tror jeg. Altså, det må jo være enten i MeToo, rasisme, av mer sånn type, skal vi si, sosiale konvensjoner må brytes for at du skal få bli sparket, da. Ja, sparket blir det nok og dyttet ut, og det er jo flere som har blitt det, sånn som ikke husker helt hvordan regelverket virker eller forstår. Så må de gå av. Men de er på full fart tilbake igjen. Så Hadjik er jo tilbake, og det er vel også vår kjære arbeider, hva heter han fra Trøndelag? Giske? Giske, ja. Ja. Tror du han gjør comeback, eller? Altså, ja, i toppolitikken? Jeg tror jo at både Støre og Vedum ligger tynt an etter valget til neste år, hvis de meningsmålingene du nå ser med Arbeiderpartiet på vei under 18% og Senterpartiet på vei under sperregrensen, hvis de skulle virkeliggjøres til neste år, da tror jeg de ligger meget tynt an. Til den der Vestre AS, de ga jo deg et motsvar, og da var det jo ikke Vestre selv som svarte, men en av hans... Det var administrerende i Vestre, ja, det var det, ja. Og jeg angrep politikken og fikk svar fra Vestre, og kritikken gikk på at tallene mine var feil. Ja. Jeg svarte jo på det igjen, da, så sa jeg at jeg var overrasket over hvem det var som svarte meg. Det burde jo vært næringsministeren selv, eller departementet, da, for å forsvare den politikk. Og tallene hadde jeg tatt fra Nettavisen, også fordi det er viktig eller feil, det er ikke det som var essensen. Det som er essensen er at man sitter på begge sider av et bord. Ja, ikke sant? Og dette ble jo vedtatt etter at han ble næringsminister, og nettopp fordi han var næringsminister, så burde jo dette vært skrappet. Exactly. Det de svarer er prislappen for slikt fabrikkbygg er rundt 340 millioner kroner, den offentlige støtten utgjør 47 millioner kroner, som da er 14%. Og det er det som blir spesifisert på det, sånn, da får de prøve å få den der støttesummen til å se forsvinne lite ut som det er en liten uvesentlig ting, men så var det veldig interessant det Jan Christian Vestre sa selv i det de fikk disse midlene fra Innovasjons Norge. Det ville rett og slett ikke vært mulig uten pengene fra Innovasjons Norge. Vi har hatt et svært godt samarbeid gjennom hele prosessen og er meget imponert over Innovasjons Norges ressurspersoner i Innlandet. Så I den uttalelsen så er det på en måte at dette her ville aldri blitt noe av hvis det ikke hadde vært for Innovasjon Norge. Ja, for de 47 og kanskje Modum kommune, som vel har investert litt i infrastruktur og gitt fra seg en billig tomt. Yes. Og så skal de kanskje få det betalt tilbake hvis det blir bra. Vi får se da. Men det virker jo som en sinnssykt luftslott. Altså bare fra mitt uvitende ståsted så virker det som et helt sinnssykt stormannskalsprosjekt som skal lage en turistattraksjon. En sånn møbelfantasiland ute på svenske grensa, eller er det bare meg? Eller? Nei, jeg har ikke sett kalkylene, og jeg betviler at dette blir veldig lønnsomt. Jeg ser ikke for meg at Norge skal greie å eksportere norskproduserte møbler, selv, uansett hvor grønne de er, i noe vesentlig omfang, og da blir det vel norske kommuner som skal kjøpe dem, da. Men hva er det her? Altså, det er ikke litt sånn gjennomgående at alle disse grønne prosjektene skal bli veldig lønnsomme, bare vi greier å lokke til oss nok private aktører til inn i dette her? Det virker så utrolig selvmotsigende. Ja, altså det er ikke noen fornuftige kalkyler bak mange av de grønne prosjektene, og det har jo børsen fortalt disse her, for de var jo veldig høyt vurdert veldig lenge, da penger var gratis. Det er det ikke lenger. Og da har jo disse kursene falt sønder og sammen. Ja. Ja, men burde nesten at regjeringen bør være ærlig og si at disse prosjektene her, det handler egentlig ikke om lønnsomhet, men det handler kanskje aller mest om klimamålene overfor EU og FN? Ja, men hvis du ser på utslipp, så er jo Norge helt på bånd hva gjelder utslipp og forbruk av fossile brennstoffer. Norge kan ikke redde verdens klima. Støre mener det da? Ja, han mener det, men Støre mener så mye rart. Det eneste jeg kan si om Støre er at det fryder meg at han i år blir 10% fattigere. 9% inflasjon og 1,2% formuesskatt. Så hans kjøpekraft synker med 10%, og det
håper jeg han merker. Men ja, for det gir meg at vi har liksom noen av de minste klima, altså utslippene av alle, skal vi likevel nå før klimatoppmøtet så det, det her hvor vi nå skal forsterke klimamålene våre til å bli 55% reduksjon av utslippene før 2030. Ja, det, jeg skal ikke uttale meg om det, om det skal være 50% eller 55% eller 60%. Det tror man må være litt realistiske, og vi ser jo stadig at politikere fatter vedtak som ikke er gjennomførbare. Siste vedtak som jeg tviler på er gjennomførbart, det er jo at Europas bilpark ikke skal selge nye fossildrevne biler etter 2035. Det er ikke nok råstoffer i verden til å elektrifisere verdens bilpark. Og det er mulig vi skal tilbake til hest og kjerre, men det har jeg heller ikke noe tro på. Så i overskuelig fremtid så kommer olje og fossile brennstoffer til å være en vesentlig del av energimiksen. Nå har det vært satset i mange år på fornybart, men den fossile delen av verdens energiforbruk er fremdeles over 80%. De får den ikke ned. Det eneste de greier å gjøre med all sin satsing, det er å erstatte eller kompensere for økningen i etterspørsel, i energietterspørsel. Så jeg tror det er langt opp og frem. Og den eneste, så vidt vi skjønner, den eneste veien til å få til et substansielt skifte er å bruke atomkraft. Ja, ja vi hadde, eller vi, jeg hadde jo han Jan Emblemsvåg, som også har vært oss på podcasten din. Ja. Strålende fyr. Veldig. Ja. Og det er absolutt en no-brainer. Den eneste som ikke skjønner det er vel norske politikere. Nå ser du jo, altså, det bygges atomkraftverk andre steder, både i Frankrike og England, og nå var det Polen sist ute, og så sier plutselig EU at nei, de vil ikke at Polen skal bygge. Det er ikke EU som skal bestemme dette, altså man er nødt til Tyskland, for på grunn av at de har stengt ned, det er jo noen nødt til å gjenåpne kullgruver. Jeg vet ikke hva som er mest skadelig, å ha et atomkraftverk, det har jo nesten ikke skjedd ulike med atomkraftverk opp gjennom historien. Vannkraft er jo mye farligere. Men hva tror du motvill mot atomkraft er da? At det ligger noen lovnader imot grønne, lange prosjekter her som Det er dyrt. Det er lang, kan du si, prosjekttid. Og så er det jo slik at i Norge så mener man at man ikke har noen kompetanse. Det hadde vi ikke da vi skulle begynne med oljeproduksjon heller. Det importerte vi. Og det samme får vi gjøre med atomkraftverk. Svenskene har bygget, finnene har bygget, engelskmennene bygger. Det er jo kompetanse å få tak i. Og jeg tror det vi trenger er jo, kan man si, pålitelig krafttilgang. Og der er jo atomkraft helt unikt. Ikke avhengig av at hverken solen skinner, eller at det blåser, eller at det regner. Det har nesten virket som, altså, er det mye disse 60 milliardene som vi snakket om i sted, altså, som nå er et slags satt opp sånn handlingrom for alt av type vindkraft, bio-ting og mye, mye, mye grønne prosjekter som da regjeringen mer eller mer skal på som cherrypicka av det de liker av prosjekter, og så skal det her gå på bekostning da, interessant nok, av tradisjonell industri som skattlegges mye, mye høyere. Ja, det er jo sånn at vi tar fra de som lykkes og gir til de som skal prøve. Jeg har jo min oppfatning om staten som eier, og min oppfatning er at den er ikke noen spesielt god eier. Mitt beste eksempel der er jo for eksempel Telenor, hvor man litt omdiskutert utnevner Brekke til administrerende tilbake i september 2015, og litt også diskutert av Gunn Wærsted som styreleder, kort tid etterpå. At det ble en kvinne var jo ikke fordi at det ble Gunn, var ikke nødvendig for at hun var så veldig flink. Det var fordi at hun var en kvinne, og det hadde vært et hylekor som ikke skjønte hvorfor det ikke ble en kvinnelig leder av Telenor. Nå sitter vi med fasit drøye 7 år etterpå, og det er altså negativ avkastning i de 7 årene. Utbytte inkludert, så det er null avkastning. Og det er de samme, altså Brekke var jo han som foresto mestparten av Asia-satsningen, men nå trekker seg ut med kjempesår, og det har ingen konsekvenser, hverken på styreledernivå eller på administrerende nivå. Så det eneste staten er opptatt av, det er hvor mye penger lederne i de statlig influerte virksomhetene skal tjene. Jeg skulle ønske at de var mer opptatt av å ha riktige ledere som skapte verdier enn hvor mye penger de tjente. Det er det statens
eierrolle burde være. Men hva synes du på det her, skal vi kalle det sånn statlig, sånn overformynderi da, at nå ser vi at de skattelige, for eksempel denne lakseskatten, som jo også kan diskuteres, er det sånn at de bruker liksom av, skal vi si, fellesskapsressurser til å skape store verdier og så videre, men at det virker som en direkte overføring av store selskaper hvor de da kan tvinge ut litt mer penger, som da skal puttes inn i type batterifabrikker, vindmølleprosjekter og sånne ting, at det er sånn, at det er en sånn statlig hånd, ikke usynlig hånd, som flytter disse pengene til et sted hvor de burde være? Det som jeg synes er mest skremmende, det er at ting blir uforutsigbart. Nå har man ønsket seg et grønt skifte, man skal ha fornybare energisatsninger, type vindmøller og så videre, og så blir plutselig strømprisen mye høyere enn man trodde da disse konsesjonene blir. Da skal man ha ekstraordinær skatt på det. Ekstra skatt på de energistrømprisene som over 70 øre, er det ikke det som er forslaget. Det dette innebærer, det er ikke, jeg tror alle er enige om at det kanskje har vært delt ut litt for mye konsesjoner helt gratis innenfor laksesektoren, og så gjelder det, skjønner jeg at samfunnet kanskje har et visst behov for å skattlegge dette annerledes, men at det ikke er en dialog og en forutsigbarhet er ganske spesielt. Og det samme gjelder jo da kraftsektoren. Og nå ser du jo at en rekke kommuner hyler og skriker over det, for at de merker jo at det som var den kommunens inntekter er i ferd med å bli radert ut, fordi staten skal ha sin større andel overskudd, uten at det egentlig har noen relevans, fordi staten eier jo disse, nå er det par og 90%, stat og kommune eier par og 90% av all kraftproduksjon i Norge, så veldig viktig kan det ikke være, men det er hvordan ta tilbake noen penger til de kommunene som ikke har kraftproduksjon. Det er vel det som må ligge bak. Men det er på å stadig hente ut mer skatt fra næringslivet, spesielt og bedrifter. Altså, skillen er liksom noen særlige diskusjoner og debatter på hvordan pengene brukes, og hvor er det faktisk vi kan kutte ting. Det var jo kanskje innom litt i forrige episode også. Ja, nå er det jo slik at vi har noen politikere som tror de kjører et veldig stramt budsjett, og det stramme budsjettet er så stramt at de bare øker kostnadene med 12%, så 11,1 for å være helt nøyaktig prosent. Og det er jo, som du sier, altså, det er aldri snakk om å kutte kostnader. Vi har en offentlig sektor i Norge som er est ut. Den er tre ganger Finland, den offentlige sektor i Norge, og jeg tror ikke hverken skole eller helse eller forsvar er noe som helst dårligere i Finland enn det er i Norge. Det er bare en fullstendig oppblåst offentlig sektor. Sverige er vel et budsjett som er litt under det norske på en befolkning som er nesten dobbelt så stor. Så de burde strammes inn, for å si det rett ut. Man burde se hvor man kan kutte kostnader. Og det er de som påstår at de kan kutte kostnader i offentlig sektor med både 10% og 20%, ganske enkelt. Er det slett at vi er fanget i systemet, og at det er for mange ansatte i offentlig sektor vi kom til, som både da stemmer på partier som da vil ha en stor stat, det er det ene, og så er det jo at det her med, i og med at vi har en enorm stat, så går jo veldig på en måte, det er ikke liksom de ressursene vi ser går til type politi, disse viktigste frontline-folkene vi har som lærere, nå vet jeg ikke med helsevesenet, det virker ekstremt komplisert for meg, at det virker som det kan være veldig mye penger og ressurser, med at det er litt, sånn litt underlig fordelt, men det er jo ikke der vi ser at det er direkte overflod av stat, altså offentlige ressurser. Det er jo på helt andre steder hvor var det snakk om at 1/4 av arbeidsføre mennesker jobber i staten, og da har man ikke tatt med liksom sånne indirekte statlige jobber også. Og det er mye mer enn det. Jeg tror det er faktisk et par og 30% som jobber i offentlig sektor. Ja. Og hvis du tar måler av arbeidsføre, altså de 32% er jo basert på de som jobber. Arbeidsføre, det var det Inge Hansen tok frem, 700 000 som er uføretrygdet, og jeg er sikker på at en god del av de 700 000 kunne vært anvendt i arbeidsmarkedet. Jeg tror det skyldes to ting. Det skyldes at norske politikere aldri har måttet prioritere. Det har alltid vært oljepenger, i hvert fall de siste 20-30 årene, alltid vært oljepenger å trekke på, slik at det er alltid nok penger til alle. Det tror jeg er en vesentlig poeng. Og så er det jo inflasjonsdriven da, å ha en så stor offentlig sektor. Det er hvordan fungerer det?
Altså, vi har jo underskudd på arbeidskraft i Norge, betydelig underskudd. Og svenskene var jo her og ordnet, kan du si, restaurantnæringen, og vi hadde polakker som ordnet byggenæringen, og så har du hatt andre språk, liksom, Baltikum, som ofte har vært og fikst, ordnet fisk og jordbruk. Nå er ikke de her i samme måte, vi slipper dem kanskje ikke inn like enkelt før og etter covid og så videre. Mm. Men det er ingen tid, vi har et desperat behov for arbeidskraft, og da nytter det ikke at offentlig sektor bare suger og vokser og vokser og eser ut i alle bævre kanter. Og så er det slik at hvis du først er ansatt i offentlig sektor, så får du aldri sparken. Nei. Det har vel ikke skjedd at noen har kuttet stillinger, men kan, worst case, så liksom lar man være å gjenansette i stillinger, men det er sjelden det jo. Når du er innom skole, så mener jeg at det er den aller viktigste investeringen Norge kan gjøre, det er å heve nivå på skolen vår. Mm. Og det nytter ikke at vi skal utdanne alle til middelmådigheter. Den globale konkurransen er global, og våre barn og barnebarn skal konkurrere med de skarpeste kinesere, japanere, vietnamesere, polakker, franskmenn. Og den konkurransen kommer vi til å tape hvis ikke vi har et skolesystem som er minst på nivå med de land det er naturlig å sammenligne seg med. Og det har vi ikke lenger. Hva tror du? At, er det vel så mye lønnsstyr som kultur basert også på hva slags type lærer vi får inn i barne- og ungdomsskolen? Da? Det er vel litt basert på at hvis vi går tilbake 100 år, så var jo de tre viktigste personene, det var sorenskriveren, det var læreren, og det var legen. Mm. I dag er i hvert fall både sorenskriveren og læreren er jo blitt litt, og ikke paria, men det ble i hvert fall et best middelmådigheter. Man aksepterer å ha et opptak på lærerskolen hvor du ikke behøver tre matematikk engang, var det det? Og så skal du gå ut og lære bort matematikk til barna. Jeg tror det, jeg skjønner lærerne som streiker. De burde få et signifikant lønnstillegg, men det må også kunne stilles krav til dem på en helt annen måte. Både hva gjelder utdannelse, men også hva gjelder hvordan de får til i klasserommene. Og så burde det kanskje være litt, men det er bare sett sånn utenfra, at bråkmaker i klasserommet må man kunne fjerne. Ja, det er kanskje ikke så enkelt i dag. Nei, det tror jeg er vanskeligere enn det har vært noen gang. Det med, ja, det tror jeg jo. Bare se hva slags, hvordan makten er flyttet enormt fra, skal vi si, bare fra læreren og fra skolen som institusjon til foreldrene og med advokater, og at det skaper en helvets merarbeid med liksom det minste feiltrinn overfor elever som har fått et sånt vern som er på en måte gått over stokk og stein, og som gjør, jeg tror arbeidsvilkårene til lærere må være helt jævlig, spesielt i sånne belastede deler av store byen og sånt, hvor det er mye, mye forskjellige utfordringer. Ja, vi har jo sett han i Oslo som jo mistet hele livskvaliteten sin omtrent. Ja, helt grusomt. Helt grusomt, og hvor kommunen ikke stiller opp som arbeidsgiver. Det er jo minst like grusomt. Hvor de begynner inn og fraskriver seg ansvar for at noen umulige elev, eller en umulig elev, greier å ødelegge et menneskes liv på den måten der. Det er jo veldig spesielt. Mm. Og så er det slik at de ofte så gjemmer jo disse seg bak å være mindreårige, eller komme fra uheldige hjemme og atferdsproblemer og manglende fritidsklubber og vet ikke hva det er. Mm. Dette er en utfordring som samfunnet er nødt til å ta alvorlig. Og vi kommer aldri til å lykkes med noen, kan du si, integrasjon hvis ikke det stilles krav og, i begge retninger. For det er jo ofte, det er jo i stor grad som vi har skjønt, gutta er jo taperne på skolen, og det er også bråkmakerne i aller størst grad, og man kan jo si at det er jo vanskeligere å løse samfunnsproblemet, makroproblemet med å få de riktige, altså riktige gutter på skolen, kontra på det, hvordan skolen faktisk, hva slags autoritet av skolen til liksom sette i gang tiltak og gjøre med elever som på en måte ikke har sin plass der, som bryter reglene, og så hvem de ansetter da. Et veldig sånn jevnt over samfunnet, altså, sånn at veldig mye sterke humaniora-preg enn hard science-preg, både på liksom hva slags folk vi utdanner, hva vi fokuserer på, hva slags type lærer blir ansatt. Det er mye myke verdier, det er mye sosialt, og det er selvfølgelig, jeg regner med at det er mye hyggeligere for elever å gå på skolen når det kanskje var på din tid og til og med på min tid. Men allikevel så er det
jeg tror det for mye fokus på liksom, det sosiale biten, og kanskje også at det mangler farfarsfigurer i skolesystemet som velger andre typer jobber, fordi det kanskje blitt såpass feminint, da, rett og slett læreryrket på, sånn, på mange måter, at de ikke kjenner seg hjemme i det. Det min sånn hønsj, da. Ja, jeg tror det blir dessverre fra mitt ståsted også hønsjing eller synsing. Jeg kan det rett og slett ikke godt nok. Men snillismen har nok kanskje tatt overhånd, ikke bare i skolevesen, men også generelt i samfunnet. Vi stiller ikke krav til noen, vi krever ikke noe, vi er ikke strenge når folk gjør noe feil. Altså, det er jo mer synd på de fire som hadde denne gjengvoldtekten oppe i Nord-Norge, og så er det mer synd på de fire enn det er på damen. Mm. Man har fått ødelagt livet sitt. Mm. Og det er et sånt samfunn kan vi bare ikke ha. Nei. For å være ærlig, pressen vil jo ikke identifisere hvor de kommer fra eller hva det er, men jeg må jo si at jeg tviler jo sterkt på om de er etnisk norske. Jeg vil drittende si jo at de er fra Somalia, tror jeg. Afghanistan, tror jeg det var. Afghanistan. Om det er Afghanistan eller Somalia, spiller ingen rolle. Du vet at vi kan ikke ha et samfunn hvor en kvinne ikke kan bevege seg ute. Og så er det hennes skyld fordi hun kanskje var lettkledd. Jeg vet ikke jeg, men altså, det er helt grotesk. Så i tillegg også at de store mediene også er veldig vage, og vi mister jo tillit, altså det er jo ikke gang på gang føler at vi mister tillit til de store mediene når de er veldig unnvikende i disse tingene her til store ting som covid og alt mulig sånt da, så det er det har vært interessant, jeg vet ikke hvor stor tillit nordmenn har til pressen etter de siste årene. Nei, jeg tror veldig liten, altså det er mainstream media. De skriver jo det samme, det er de samme overskriftene, samme ukritiske referatet. Litt skyldes jo naturligvis at de er avhengig av statlig støtte alle sammen, eller mange av dem. Men fremfor alt så er betalingsevnen i media kanskje så lav at de får ikke lenger de dyktige journalistene, jeg vet ikke. Altså det er mange journalister jeg har stor respekt for, og som har et helt annet grunnleggende syn enn meg. Geir Imseth for eksempel som var i DN, det er lenge siden jeg har sett noe fra han, men du visste at når han kommer så var det substansielt og ordentlig, og den kritiske journalisten, han skulle jeg gjerne sett mer av, og ikke bare den sensasjonspregede som ønsker seg klikk og skriver om irrelevante ting egentlig. Interessant, ligger det hos journalisten eller ligger det i bestillingen over journalisten, hva som kan produseres. Også ligge hos bestillingen, for det er jo avhengig av klikkene, for det er klikkene som skaper reklameinntekter, og folk er ikke villige til å betale for avisen lenger, ikke i hvert fall ikke i noe vesentlig omfang. Nei, så det er godt mulig, det er de som er over der igjen. Jeg synes det er interessant den modellen VG kjører, som på en måte kan være en av de verste avisene på denne dagen, til å liksom virkelig levere frem de største gravesakene i Norge, par ganger i året, som kanskje man skulle gjerne ønske at man så at NRK kanskje gjorde litt oftere, da, som faktisk ikke trenger å gjøre klikksakene for å ha råd til å gjøre disse gravesakene litt oftere. Ja, men NRK burde jo gjøre det, og NRK har alle forutsetninger for å gjøre det. Men, bortsett fra feil folk. Bortsett fra feil folk, ja, men de har jo til dels riktige folk også. Jo da, selvfølgelig. Altså, Fredrik er... Fjollet av meg. Solvang er en strålende debattleder. Absolutt. Så det finnes mange der. Det var den klassiske slagstiden da, med veldig mange sosialistiske journalister, som på en måte årlige undersøkelser viser at journalister er jo stor grad Arbeiderpartiet, SV og MDG. Ja, så det er vel slik at hadde det vært journalisten i Norge som skulle sette sammen Stortinget, så hadde vel kanskje hatt et titals høyre representanter, ingen fra FRP, og resten hadde vært Arbeiderpartiet og Venstre over. Så, nei, det er sånn det er. Det er bare trist. Mm. Men det betyr at man er nødt til på et eller annet tidspunkt å kutte ut statsstøtten. Man kan ikke ha statlig finansierte medier, for det blir for snevert. Må folk la konkurransen få lov til å virke ordentlig. Mm. Vil resultatet vært da at vi hadde hatt fryktelig mange færre medier? Veldig mange små? Hadde det gjort noe? Altså, hvor mange aviser trenger et samfunn i dag? En ting er lokalavisene, men altså, bare se hva jeg selv leser. Jeg leser Financial Times og Wall Street Journal lenge før jeg leser norske aviser. Mm. Og jeg mener, nyheter og tolkninger er jo
internasjonalt. Altså du får jo opp The Times, Financial Times, Figaro i Frankrike, hvis du kan språk og så videre. Så du ikke avhengig av Dagblad og VG på å finne ut hva som skjer. Mm. Bortsett fra kanskje innenfor kjendissegmentet i Norge. Men altså internasjonale kjendiser får du jo dekket via andre medier. Er du enig med Spetalen at DN er blitt en sosialistisk drittavis, eller? Nei, jeg synes DN har jo noen, det litt sånn low-hate relationship. De har noen gravesaker de også, som viktige og nyttige. Men så det litt mye sånn sosial prostitusjon for å få klikk der også, dessverre. Men det er blitt en veldig sånn dragning av nye typer journalister i DN. Altså, det er jo ikke en veldig konservativ avis lenger, er det da? Nei, også, de har jo glemt hva de til for. Altså, det er dagens næringsliv, det jo næringslivsnyheter, næringslivspolitikk, de burde være opptatt av. Men det jo ikke det, altså, dagens forside da, som liksom at Reitan måtte betale 300 millioner mer i formuesskatt om han hadde vært børsnotert. Det var mye morsommere sagt at Vester måtte betalt en million eller to ekstra i formuesskatt hvis han hadde vært børsnotert. Mm. Det synes jeg mye morsommere enn hva Reitan-familien måtte. Mm. Men man gjør hva man kan for å jage de rike ut. Det jo bare trist og leit. Ja, det bringer oss over på den utflyttingsbiten. Men det også, er det liksom farlig også denne her... jeg føler det nesten er sånn etter liksom Einar Øvring har forklart meg som forskjell på det autoritære og totalitære at totalitære er at du prøver å få med befolkningen og styre dem på et tankesett mot en felles fiende. Mm. Det er jo litt sånn følelse jeg får nå av venstresiden, sånn stadig repetering at det er de rike som skal tas og så videre, at det er de rike mot resten. Ja, og det jo litt sånn man har lavet et samfunn hvor de rike er pariakasten og det jo ledet han av statsministeren egentlig som kom med dette der vanlige folks tur og så det jo fulgt opp full kraft av lysbakken og alle sammen og det de oppnår det jo to ting, de oppnår å jage de rikeste ut av landet og så oppnår de at deres ønske om å ta de rike det rammer jo det som backbone i norsk økonomi, nemlig middelklassen. Det de som sliter på grunn av disse vanvittige påfunnene som de har. Det de som rammes. De som ektepar som tjener et par millioner, halvannet til to millioner i året, har kjøpt seg en leilighet, har kjøpt seg en hytte. Det de som rammes. Mye mer enn de aller rikeste. Og så hva som skjer når du jager de rikeste ut av landet? En ting er at de tar med seg virksomhetene sine, men mange av de rikeste jo folk som self-made, vært dyktige industrialister eller hva de skulle ha vært, og som tar med seg intelligensen sin ut. Det jo, pengene som skinner ut jo helt uinteressante. Altså, det noe norske stat har nok av, så det penger. De 400 rikeste på kapitals liste har en samlet formue på rundt 1400 milliarder kroner. Av de så bor cirka 500 milliarder i utlandet. Så at alt de kan hente, så tok alle penger til de 400 rikeste i Norge, 900 milliarder. Det dekker statens drift et halvt år. Det spiller ingen rolle. Det som spiller rolle er intelligensen til disse menneskene som flytter ut. Om det Røkke eller hvem det. Dette folk som har skapt industriarbeidsplasser. Det var ingen som hylte når Røkke flyttet hjem med et par milliarder i formue. Mm. Det rart de hyler så fælt når han da flytter ut igjen. Og dette, ved at intelligensen flytter, så dette folk som har skapt masse industri. Når de skapte den industrien, der de befinner seg. Og det, om det i Schweiz, så i Schweiz, så i Italia, så i Italia, eller England, så i England. Og det snart mer norske penger i utlandet enn det i Norge. Mm. Altså, ja, intelligensen jo den ene siden, men altså det jo det forsvinner jo også nødvendige risikotakere. Det tenker man ikke så mye på når man flytter mer og mer over i det offentlige og staten, at det der, man jo helt avhengig av disse menneskene, som man kan godt kalle gale, visionære, whatever, som villige til å ta den risikoen på å skape et eller annet nytt og putte penger i det, og kanskje etter all sannsynlighet tape det. Ja, nå det jo slik at utlendingen eier dobbelt så mye som nordmenn på Oslo Børs. Mm. Altså, i store tall så fordelingen 40% staten, 40% utlendinger og 20% nordmenn og norske fond og livselskaper og pensjonskasser. Det jo en ganske spesiell fordeling av kapitalstrukturen i et samfunn.
Hvorfor er utlendingen så opptatt av Norge? Jo, for de får jo veldig mye bedre avkastning her enn de andre steder. Mm. Fordi i en norsk kalkyle så man nødt til å ta hensyn til formuesskatten. Og det gjør at finansieringskostnaden høyere, så blir betalt, man må man betale mer utbytte, som da utlendingen i nyere godt av, som ikke betaler hverken formuesskatt eller utbytteskatt. Og så blir avkastningen i Norge høyere. Og hvis du virkelig er vellykket bedrifter, så kjøper utlendingen hele virksomheten. Da mister vi intelligensen og arbeidsplassene. Og det har ikke skapt noen særlig norske industriarbeidsplasser de siste 20 årene, de siste 15 årene, de siste 10 årene. Det skapes ikke. Det blir bare en, en mer og mer opplåst offentlig sektor. Og det vi har inn av ordentlig industri i Norge, eller mye, er jo enten fordi staten har en dominerende eierposisjon, eller fordi de er avhengig av billig energi, som Norske Skog, Borregaard, Hydro, Elkem, Yara og så videre. Så der hvor vi har naturgitte forutsetninger, oppdrettsnæringen, så har vi suksess. Men alt annet, nesten ikke suksess i det helt annet. Nei, er det fordi at vi har mer, altså politikerne har drevet en mer eller mindre næringsfientlig politikk, da? Er det det som har gjort at vi har havnet her? Med Arbeiderpartiet Høyre som de ansvarlige? Ja, altså Høyre prøvde jo å bli litt mer næringslivsvennlig, men, og de senket skattene fra 28 til 22% for virksomheter. Men det er ikke, skatt er jo også et internasjonalt konkurransemiddel. Norge var ikke alene om å senke skattene. Irland var det mest ekstreme som vel satte selskapsskatten til 12% og fikk masse arbeidsplasser og revitalisert hele samfunnet, som var ordentlig ned og ute og kjøre. Dagens regjering er jo forferdelig næringslivsfientlig. Altså, hvis du er ung, kreativ og virkelig har en stjerne i deg, så må du være gal hvis du gjør den i Norge. Ja, men fullstendig kokos. Altså, jeg vet at i SVs hode, Lysbakken Sode, så tjener du penger den dagen du starter din egen virksomhet. Ja. De fleste som har startet din egen virksomhet vet at det tar i hvert fall 5 år før du skal... Okay. Tenk deg at du tok alle penger og startet din, nå skal jeg starte et nytt konsern, whatever. Så vet du at det kommer til å ta 5 år før du tjener penger, og da må du holde tilbake 10% av pengene dine bare for å betale formuesskatt på den investeringen du har gjort i håp om å få til en virksomhet. Mm. Det, det behøver du ingen andre steder i hele verden omtrent. Kan du tenke deg hvor handicappet du da er som nordmann? Og så hvis du virkelig får det til, du greier å oppdrette fisk bedre enn noen annen og selge det til skyhøye priser til utlandet, ja, da kommer vi og tar deg en gang til, for da synes vi du tjener for mye penger. Mm. Og du vet, det å ikke ha forutsigbarhet, det er det verste som kan skje, være for et næringsliv. Man kan godt ha rammevilkår, men må ha forutsigbarhet. Den formuesskatten, det de politikerne våre ikke vil skjønne, det er at det er egentlig en økning i finanskostnaden til virksomhetene. Og det, på SVs forslag nå, var det, så utgjør det over 3% i året. For du skal, en ting er at de skal ha 1,5%, var det ikke det, formuesskatt, jeg husker ikke tallene, ja. Men så skal du ha 55% eller 57% utbytteskatt. Så for å betale de 1,5%, så må du faktisk tjene 3,2%. 3,2% er det samme som den risikofrie renten i. Så det er et, kan du si, et risikotillegg som norske gründere, bedriftseier og sånt får, men ikke finnes noen annen steder i verden omtrent. Frankrike har droppet det, Sverige har droppet det. Jeg vet ikke hvor du, Schweiz har litt grann formuesskatt. Men for øvrig så er, husker jeg ikke hvem som har det. Jeg synes det er underlig, for det er to sider av saken. Det er jo på en måte en ting å belaste liksom, skal vi si, store industrien til også ganske tøft for nye selskaper å starte opp, både ensomme gründere og mindre startups, og komme i gang, som du sier. At det er ikke oser ikke akkurat masse gode insentiver for å virkelig satse. Altså, hva kommer det? Hva bunner det ned i egentlig? Er det at vi har en gjeng med yrkespolitikere? Er det bare kult? Også, det skyldes at du har en gjeng politikere som aldri har jobbet. De vet knappast hva det vil si å investere en eneste krone og skape en virksomhet. Det tror jeg er ene problemet. Og så er det at vi bor i et land hvor misunnelsen er sterkere enn kjønnsdriften. Og du har en statsminister, næringsminister, alle sammen, så at vi må få ned forskjellene.
Det er ikke interessant å få ned forskjellene. Det som er interessant er at alle skal ha det best mulig. Mm. Og hvis det er noen som da er steinrike, så kjempegøy. Det har du i Sverige har du hatt i alle år. Og det var først når de skjønte at alle svenskene flyttet ut, at de fjernet formuesskatten og arveavgiften, og så flyttet alle svenskene hjem igjen. Og så har det skatt masse industriarbeidsplasser i Sverige. Masse verdensledende virksomheter. I Norge så gjør vi det omvendt. Vi er på lærekurven. Og dessverre så har staten så mye penger at de er ikke avhengig av disse såkalte rikingene. Men det som burde være en målsetning, enten det er for Lysbakken eller Støre, det er at alle skal ha det best mulig. Mm. Og det at de rikeste får mindre rytme, gjør ikke at de fattigste får mer. Det har vi jo nå sett. Altså matkøene er jo lengre i Oslo enn de har vært noensinne. Og hvorfor det? For det er helt feilslått politikk. Men tror du det er venstresidens politikere da, eller er det altså noe som på en måte er et ekko i blant befolkningen også, at man tåler dårlig at det er ujevnheter av distribusjon av wealth og rikdom i blant befolkningen, at det er noen få rike, og at det er en, jeg tror det plager noe av liksom vår folkementalitet eller kultur. Er det noe der, eller er det bare i politikken sånn at dette her blir liksom totalitære tendenser? Jeg tror det er mest i politikken. Jeg tror det skjønner, altså i alle andre land i verden, så er de som får det til, blir rike, er dyktige. Det er the heroes. I Norge så må det eneste sted du kan bli hero, det er hvis du får det til på idrettsbanen. Ja. Og det at du får det til i næringslivet, skaper en Kahoot eller et eller annet sånt nå, det er, du blir uglesett for du har en stor formue. Jeg kan tro at de er store aksjonærene i Kahoot er kjempehappy over å betale formuesskatt på, hva var kursen vår skiftet, 50 kroner, og nå er den 20. Mm. Ting svinger, og denne formuesskatten slår helt sykt, helt feil. Er det primærårsaken ved siden av utbytteskatt og andre ting, at det er så mange som har flagget ut nå de siste årene av Norges rikeste? Jeg tror dette med formuesskatten er en del av det. Men når mantra fra en statsminister og en finansminister er at nå skal vi ta de rike, du har ikke noe lyst, du har ikke noe incentive til å bli her. Hva skal du bli i Norge for da? Og så får du høre når du flytter at du skylder oss det. Mm. Du har utnyttet norske arbeidsfolk til å bli rik. Get real. Eller norske konsumenter, hva gjelder Reitan-familien og så videre. Det var til å bli kvalma. Det sitter en gjeng politikere som aldri har bidratt noe, aldri, altså overhovedet ikke bidratt. De har knapt nok jobbet, annet enn å gå rundt og være rikssynsere og ha sugerør inn i statskassen. Det er norske politikere et nøtteskall. Jeg tror jeg regnet ut på første regjeringen Stoltenberg, så tror jeg de hadde 16 års arbeidserfaring utenfor politikken, etter sammen, de alle ministerne. Jeg har ikke gjort det på den siste regjeringen, men der er vel ingen norsk. Bortsett fra Vestre, så er det knappast noen som har jobbet utenfor politikken. Hvordan skal vi få endret den mixen av politikere, at vi har noen yrkespolitikere og noen som kommer fra næringslivet? Og hvordan skal vi få endret den mixen her da? Jeg skrev en blogg om akkurat det, fordi at jeg sa at vi må fjerne taket på en stortingsmanns lønn. Det er veldig rart. En 20-åring som kommer rett fra skolen, hun går inn på Stortinget og skal tjene en million. Men en næringslivsleder som har lyst til å bidra for samfunnet, fordi han er litt skarpere og litt flinkere enn de andre, han skal gå ned fra 4-5 millioner til 1 million. Mitt forslag er at du må få lov til å beholde den lønnen du har forut for at du blir valgt inn på Stortinget. Og så er det opp til publikum. Hvis vi vet at det å velge Brekke, for å ta en mann, det koster 13, samfunnet 13 millioner i året. Hvis vi vil ha ham inn på Stortinget, ja, så er vi voksne nok til å ta stilling til det selv. Vi vet at han koster 13 millioner. Så får alle sin prislapp. Og så vet vi også at hun 20-årige, som kanskje knappast er ferdig med grunnfag en gang, hun behøver kanskje ikke få en million, hun kunne nøyd seg med 500-600 000, som er en veldig decent lønn for en 20-åring. Mm. Men tror du det er tilbake til de her som da har flagget ut, tror du mange av disse personene vil komme tilbake til Norge hvis grunnlag for de næringen her blir, i stor skala da, blir mye bedre? At vi fjerner disse hinderne, vil som i Sverige da bare komme automatisk tilbake inn? Jeg tror noen av dem vil komme tilbake, men nok de færreste, fordi det er forutsigbart.
Så fjerner man, la oss si Erna kommer tilbake om 3 år, og det gjør vi etter alle solmerker slik meningsmålingen nå. Mm. Ja, så fjerner hun formuesskatten, og så flytter folk hjem. Men så det resesjon i verden, og Erna blir bare sittende i en periode. Og så kommer Støre tilbake. Ja, og så kommer formuesskatten tilbake. Man må ha forutsigbarhet. Næringsliv trenger forutsigbarhet. Individ trenger forutsigbarhet. Og det som er viktig, burde være mantra for alle norske politikere, det er hva skal våre barn og barnebarn leve av? Hvordan skal vi opprettholde velferdssamfunnet om 10, 20, 30, 50 år? Og liksom ha et, på energisiden så har de et tidsperspektiv til 2030. Det er ikke interessant i det hele tatt. Tidsperspektiv er hvordan skal energimiksen se ut i 2100, 2050, 2070. Med den veksten i energietterspørsel der, og kommer til å kanskje øke. Kan du spørre disse politikerne våre, hva skal vi leve av? Støre skal leve av å bygge batterifabrikk i Moirana, uten noen naturlige forutsetninger. Så vi får se hva andre politikere skal drive av. Vindmøller, var det det? Men det er jo, er ikke det det uttalte målet at vi skal bli best i verden på grønn energi, grønne prosjekter, grønn energi? Er det virkelig det som skal bli inntektskilden vår i fremtiden? Det er jo det vi skal bli best på. Er det noen penger å tjene på det? Hva er Norges kompetitive fortrinn hva gjelder grønn energi? Ingenting. Mm. Vannkraft? Maybe. Så vi har mange muligheter. Norges største fortrinn er at vi er en av verdens høyest utdannede befolkninger. Jeg er ikke sikker på at den utdannelsen nødvendigvis er så god, men vi har noe. Nei, men det er jo ikke de samme kravene på å ta videregående i dag som det var i gamle dager. Jeg trodde du mente humaniora-aspektet, kanskje. Hva? Jeg trodde du kanskje mente humaniora versus hard science-aspektet. Ja, det også. Men og det må vi kapitalisere på. Vi må kapitalisere på vår kompetanse. Og det at ikke politikerne skjønner det, og at det er viktig å beholde den kompetansen i Norge. Altså, se hva vi har solgt av virksomheter ut av landet gjennom årene. Freia, Hafslund Nycomed, altså, listen er lang som et vondt år. Mm. Hadde det ikke vært for at staten hadde kontroll over Telenor og Hydro og Yara og DNB, så hadde det vært solgt de også. Dessverre. Og så flytter vi hovedkontoret. Du kan jo spørre hvordan det er å være kunde av Nordea. Alle beslutninger fattes langt utenfor Norges grenser av betydning. Mm. Så nei, se hva både Finland, Sverige og Danmark har av internasjonal konsern som ikke vi har. Vi har Equinor. Vi har de som har naturgitte fortrinn i form av billig kraft. Men nå skal de jo ikke ha det lenger heller. Nå skal vi ha europeiske kraftpriser i Norge. Da forsvinner jo deres komparative fortrinn. Er det gjentagende av alt du kjenner av som bedriftseiere som har solgt ut til internasjonale eiere, er det rett og slett bare et vil du ha med kaffe forresten? Nei. Resultat av at de greier ikke å konkurrere med internasjonale, og rett og slett ser penger ligger der, og tilbudet er at det er vanskelig å drive med under norske forhold, at da er det for fristen å bare selge det ut. Det er jo det at du kan selge ut, og så sier du at nå kommer vi jo fra en økonomi hvor penger omtrent var gratis, ikke sant? Gjennom covid og så videre. Og så har du i Norge så har du den fantastiske formuesskatten, som gir deg 2 prosentpoeng handicap. Og da er det en svenske eller annen utlending som sier, men disse 2 prosentene kan vi dele på. Jeg tar en og du tar en. Og så kjøper jeg virksomheten din. Og så har jeg lavere fundingkost enn deg, så da får du enda litt bedre betalt. Så tar du gevinsten og flytter ut. Og så, dette er jo veldig forenklet, naturligvis, men det er et handicap. Nå skal dette stige fra 1,1 ganger 2 til ca. 3% da, med nye beregningsgrunnlag og utbytteskatten. Bor du i utlandet, så har du 15% utbytteskatt. Ikke sant? Her hjemme så har du da, hva er det vi skal få, 37, 57, var det ikke, som var Lysbakkens forslag. Man må skjønne at
kampen om kapital, kampen om intelligensian, den internasjonal. Og der hvor folk måler avkastningskrav etter skatt. Og så innbiller noen seg på Stortinget at vi lever i et skatteparadis i Norge, men det gjør vi jo ikke. Men hvordan skal vi løse det? Hva det egentlig velgere? Det sånn underlig, det slitt med det demokratiske systemet. Hva det vi egentlig velger, og hva slags saker vi fokuserer på når vi velger partiet vårt, og ikke da... Hvor mange, for eksempel Arbeiderpartiets, Senterpartiets velgere som tenkte at vi skal sette her som 60 milliarder til å bygge batterifabrikker og vindmøller? Jeg tror ikke det var så mange av de som stemte på, som kanskje så for seg disse tingene her dukket opp, for eksempel. Og det sånn, hva det som er det mest næringsvennlige partiet vi har på Stortinget? Hvilket parti er det? Og hvordan skal vi få folk til å skjønne at hvis ikke vi har et sterkt næringsliv i Norge, så er det vanskelig for arbeidsplasser? Jeg tror folk må ha det litt vondt. Først, du må få opp arbeidsledigheten. Folk må liksom kjenne på kroppen at det nytter ikke det der politiske systemet vi har i dag. Valget du har, det ikke veldig mye valg, for du kan ikke påvirke hvordan de prioriterer, så du får ikke lov til å kumulere på hverken, i hvert fall ikke på stortingsvalg. Det knapt nok kumulering på kommunevalgen. Så hvordan du skal løse det er veldig enkelt. Du må lave et kanskje litt den danske modellen hvor danskene går da danske venstrepolitikere trodde at nå skulle bli en ren venstreregjering i Danmark, så gikk hun ut og skulle ha et bredt grunnlag for sin regjering. Så hun vendte seg også til høyresiden. Kanskje det Støre skal gjøre. Hvor faen skal han høre på SV for? Kan han ikke like gjerne ta en dialog med Erna? Vi har en utfordring. Samfunnet har en utfordring. Hvordan løser vi det? Og jeg vil si at det første du skal gjøre, det å fjerne formuesskatten, og så kompenserer du det med økt selskapsskatt. Og så laver du et politisk, at det står i garantert i 20 år eller 30 år. Mm. Da vil du kanskje se folk flytte hjem igjen. Og det, unnskyld, men ja, det tror jeg løsningen. At Støre vender seg mot sentrum i norsk politikk, og til og med mot til høyre. Mhm. Men det var, for det var jo så mimmere var jo å snakke om det her, og vi sånn der, hvor stor forskjell er det egentlig på Arbeiderpartiet og Høyre, og er det denne her konstellasjonen at vi avtaler disse her tingene her bak på kamera, og så holder vi det som en slags skjult fundament mellom partiene, og så har vi disse konfliktsakene som vi fremmer som eksponert ut, og så skifter vi på makten i visse perioder. For hvis de to skulle sitte på makten samtidig og få folk imot seg, så ville det kanskje skape en voldsom oppblomstring for alternative partier som er lei av at Arbeiderpartiet og Høyre styrer landet. Da. Det jo alltid en risiko. Nå det jo Arbeiderpartiet og Høyre som har styrt Norge så lenge jeg kan huske. I en eller annen konstellasjon, med eller uten hjelp. Men at kanskje slik samfunnsstrukturen er nå, og utfordringen er nå, at det mest fornuftige vil være at Høyre og Arbeiderpartiet prater litt mer sammen. Det tror jeg, men det også de som liksom de store fiendene. Da. Mm. Så jeg synes det vanskelig. Men jeg tror det vi må innse jo at man vil ha en avvikling av oljeindustrien, kanskje ikke over de neste 10 eller 20, over tid så vil det i hvert fall skal være en avvikling der. Laksindustrien har man jo behørig tatt knerten på denne nye skatten, slik at investeringene stopper litt opp. Tilbake til hvor vi var industri. Hva skal vi leve av? Hvordan skal vi utvikle industri i Norge? Jeg sa sånn litt flåsete for et år siden i et intervju med Dagens Industri at vi burde fusjonere Norge og Sverige. Og det mener jeg enda mer i dag enn jeg gjorde den gangen. Sverige har industrien, vi har pengene, og ellers er vi ganske vel broderlikt. Tilbake til en union, er det du... Jeg tror ikke det ville vært det verste som hadde skjedd. Nei? Men folk lurte meg hva jeg hadde drukket når jeg sa det, så jeg får vel tenke nøyere gjennom det, men vi trenger å få opp en industri her hjemme. Altså, vi er helt avhengig av import og alt. Jeg tenkte, hva er det vi ser på deg selv? Hva er det du har av ting som er produsert i Norge? Mm, på meg. På deg. Ja. Ingenting. Nei, hva spiser du som er produsert i Norge? Omtrent halvparten. Mm. Medisiner du bruker. Ingenting er produsert i Norge. Og så videre. Og så videre. Og det altså, den store, flotte norske industrien som vi snakker om, det stort sett produsert i utlandet. Så vi må nok...
Jeg er bekymret, det er vel oppsummeringen av dette. Mm. Det hadde vært en god idé, sånn alle sånn, som jeg, så vidt jeg har skjønt at Schweiz har jo et grunnlovfestet begrensning av hvor stor staten kan bli. Det høres jo for meg ut som en glimrende idé, at da vil vi ikke være det, snakket litt om i forrige podcast også, altså hvordan skal vi insentivere både folk og partiene til å finne at hva er det vi kan kutte for å skape mindre stat og mindre offentlighet og mindre offentlige sløsing. Men det er, du kan ikke gå til valg på disse tingene her. Det er alle kappes om å bruke mest mulig og lage størst mulig budsjetter, men altså du har grunnlovfestet hvor stor en stat kan bli, så vil det være en naturlig begrensning å forholde seg til, at man slapp liksom det aspektet der da. Det høres jo veldig deilig ut om vi fikk til den løsningen. Var det krevet av 2/3 flertall i Stortinget for å endre grunnloven? Ja, det hadde vært veldig gøy om vi fikk til noe sånt, men det får vi ikke til. Kan ikke du gå inn i politikken og så ordne? Jeg skulle gjerne gå inn i politikken, ja, men det må bli mitt neste liv. Jeg tror jeg har gått ut litt på dato og blitt litt for gammel. Altså, hvis jeg skulle bli valgt inn på Stortinget, så er jeg jo 70 år det året jeg velges inn, og skal sitte jeg 74 liksom, eller 78. Så når man er klar i pappen, så er det jo ingen veien. Vi ser jo at Trump og Biden tror de skal kunne stille til valg og ta en ny periode begge to. Mm. Så jeg vet ikke, altså Trump blir vel 80 før han velges, og jeg vet ikke hvor gammel Biden blir hvis han skal gjenvelges, ja. Men 79. Det tror ikke jeg skjer. Jeg tror ikke han overlever, sånn mentalt. Nei, det tror jeg ikke. Det ser bare verre og verre ut. Det ser bare verre og verre ut, som man sier. Nei, Schweiz har mye rart, som jeg synes er positivt. Det andre er det direkte demokratiet. Mm. Folkeavstemningene er bindende. Yes. Og det skulle jeg gjerne sett vi hadde her hjemme. Det vil vi. Det er på en måte det er litt sånn, litt av denne her, om det er maktarrogansen blir ferdig å si på, at man, det virker som man frykter liksom både det å sette liksom veldig mange beslutninger eller avgjørelser ut til folket, at det får også den følelsen at dette med mye av de grønne prosjektene og, er liksom dette her vet ikke folk at de burde ha lyst til å være positive til. At dette her burde, altså, at rett og slett politikerne vet bedre enn folk flest, fordi vi vet ikke vårt eget beste. Det er jo det de prøver å fortelle oss til enhver tid. Altså, et klassisk eksempel på det er jo EF/EU-avstemningene, mm. hvor de da sniker oss, vi er jo så godt som medlemmer uten å være medlem. Altså, jeg vet ikke hva forskjellen er. Med. Nei, det er, synes jeg, litt underlig, den EØS-ordningen hvor... Nå skal ikke jeg uttale om EU er riktig eller feil, for det er det mange sider. Ja. Men det er jo litt merkelig at vi til de grader nå rammes av beslutninger i Brussel. Hva kraftprisen vår skal være, hvordan barnevernet vår opprett, og så videre og så videre. For utgangspunktet er det et europeisk økonomisk samarbeid. Ja. Er det ikke det, og det er vel også spetalen sagt, ta det liksom hele Europasamarbeidet tilbake til liksom et slags til handel og økonomi, altså et økonomisk samarbeid, og så rivende liksom det her administrative helvet som har bygd seg opp og blitt så svært. Ja, det er jo så mye nivåer oppover inntil du kommer til Brussel. Det virker jo helt fjernt, altså. Unnskyld at jeg sier det. Men det leder oss kanskje til det siste punktet vi kan ta før du stikker, er jo, er det grunn til å tro at norske toppolitikere bruker, skal vi si, bruker norske midler til å kjøpe seg internasjonale toppjobber? Er det mye, ser vi mer og mer av dette her, at det er bindinger til Europa, EU, ting vi ikke ser som gjør at de drar oss inn i disse globalistiske tingene og ideene som ikke nødvendigvis Norge ser og har så veldig stor nytteverdi av? Kjenner du noen andre land hvor omtrent samtlige ministerer med respekt for deg selv har fått, i hvert fall statsministere, har fått ledende internasjonale jobber? Altså, jeg vet ikke, men vi har altså Jagland, Gro Harlem Brundtland, Stoltenberg, Erik Solheim, han Brende, sorry. Og det er sikkert flere av dem som jo har brukt fellesskapets penger på å oppnå en eller annen gunst. Altså, hva er det Jonas gjorde nå? Han reiste til denne klimakonferansen i Dublin og delte gladelig ut 13 milliarder kroner. Mm. Her er et års formuesskatt, folk. Ja. Og så er det en tur og møter noen i Kroatia og sier, her er 10 milliarder. Kan man bare gjøre det?
Altså, han noe? Har vel fullmakten, ellers hadde han ikke gjort det. Men er dette riktig? Ja, nettopp det. Er det det vi skal bruke penger til? Vi har et bistandsbudsjett nå som på 40 drøye milliarder pluss pluss, fordi at det mye rart som ikke kommer inn under det bistandsbudsjettet. Mm. Så det ikke sånn at man prioriterer, man finner plutselig 23 milliarder ekstra. Og så sier man, nei, nå må vi øke skattene for at vi skal betale 10 milliarder til Ukraina, og vi skal ta imot 30 000 ukrainske flyktninger. Og det er jo, altså, den krigen er forferdelig. Men liksom at Europa innbiller seg at de ikke er i krig. Europa er i krig. Vi gjør jo alt for å hjelpe Ukraina. Trener soldatene deres, sender dem våpen, sender dem alt de trenger, og penger. Mm. Og så tror ikke vi at vi er i krig. Jeg tror de misbruker posisjonene sine til å kjøpe seg goodwill. Gad vite hvordan vi fikk formannskapet i Sikkerhetsrådet, liksom. Hvordan ble vi valgt inn i Sikkerhetsrådet? Jeg tror ikke det er også bare litt sånn en tiendel av det vi ser, litt det her isfjell-analogien, at ni tiendeler av isfjellet ser du ikke, og det her er på en måte sikkert også, kan det være veldig mye byråkrater som også går den samme veien, og et på en måte enormt nettverk som vi ikke ser der. Ofte så er disse toppolitikerne rene bare, skal vi si, talking heads som utfører og som står på podiene, men det er jo et enormt maskineri og nettverk bak der som jobber jo i kulissene. Jeg skal ikke uttale meg, for jeg kan for lite om detaljene, men du har helt sikkert rett. Og jeg bare synes at det er rart at samtlige norske Arbeiderparti-statsministre, alle får ledende internasjonale jobber, til tross for at de knapt nok kan snakke engelsk. Det er jo... altså, jeg vet ikke hva du synes om engelsken til Jagland og engelsken til Stoltenberg, men det bærer ikke preget at de har betydelig kunnskap. Og du ser jo Solheim når han får disse internasjonale jobben, da misbruker du jo. Ja. Altså, klimaminister som gjør hva han reiste, og alltid på første klasse. Ja, vi hadde den der FN-tinget med hun der... Mona Juul? Nei. Grete Farmo? Grete Farmo, ja. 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 Helt spinnvilt. Det er flere av dem, og derfor er det er grunn til å stille spørsmål seg da, ved norsk bistand. Det burde være litt hjelp til selvhjelp, og ikke bare moke ut en masse penger hit og dit. Ja, det er for mange tabuer der ute, sånn der med å komme seg inn på bistandsbudsjettet. Hvis du er politiker og toucher inn med det, så er det jo nesten politisk selvmord. Det er helt utrolig hvordan disse dogmene inn på tingene der. Det er der vi skulle hatt de kritiske journalistene. Ikke sant? De kommer, de må vi utdanne. Kan ikke vi starte noen litt sånn alternative Volder da? Det blir jo litt sånn homogene journalister som popper ut av Volda. Mye flinke folk derfra, men de blir kanskje litt like. Ja, men vi får noe å se om vi... Jeg skulle gjerne sette noen alternative mediehus, jeg. Det har jeg sagt en del anledninger. Kanskje også dette her er sånn som jeg holder på da? Kanskje det er også en form for liksom nye små indie-aktører, hvis du kommer litt mer sånn... Dette er jo en, skal vi si, ganske uformell... nysgjerrighetspodcast med et egoistisk utgangspunkt for min side, men altså dette formatet her med en syleskarp, independent, ung, sulten journalist, som virkelig kan liksom grille alt fra politikere til topper og alt mulig, det har jo vært superinteressant å se på. Altså en Fredrik Solvang, independent, der ute. Bare ansett Fredrik Solvang, det. Det hadde vært helt strålende. Altså, jeg skrev jo det på en Facebook-side, tror jeg, en av de best likte kommentarene jeg har hatt. Det var jo akkurat det, at hvis det var noen sånn der forståelsepåer som mente at Fredrik Solvang måtte, vet du hva han hadde gjort, så måtte få konsekvenser for hans stilling. Og da så har jeg skrevet til at man sier at hvis det får konsekvenser, så tror jeg ikke det er så farlig, for de andre mediehusene står i kø for å ta ham. Mm-hmm. Og skulle ingen ville ha han, så setter jeg opp et nytt mediehus rundt ham. Han er flink, altså. Ja. Det er han definitivt, så jeg får håpe at vi får lurt han inn her til Fornebu en gang også, til en liten prat, hvordan det er å grille folk. Kanskje jeg skal ha en, hvordan er det å grille en griller? Det kan være navnet på den podcasten. Men du skal få lov til å hoppe tilbake til de travle verden, og har vi snakket snart i en halv time her, og må si tusen takk for besøk igjen, og at du kom da på tross av null søvn i natt og et par brister ribbein, det er heroisk. Vel, det kanskje ble intervjuet værende preget av det, men vi får med det blir ikke greit. Ja, jeg fikk det i hvert fall ikke til å le eller til å nyse, så da er vi heldigvis. Ja. Tusen takk for besøket. I like måte.